eksempel her så har jeg en åpning inn, og der tenkte jeg at jeg skulle ha noe, så nå skal jeg lage en trehengsling sånn at jeg kan vippe ut en sånn igjen, og da skal jeg ha skrujern eller et eller annet jeg kan vippe under der og vippe ut når jeg skal hente noe der. Men samtidig så kan jeg ha en liten skuff på innsida her. Så nå skal jeg lage den hengslinga først, hadde jeg tenkt. Og da må jeg sage ned her. Jeg har målt opp her på forhånd. Sånn cirka. Sånn, så er det den andre. Jeg prøver å få det noenlunde rett. Sånn. Skal vi se, hvis jeg har det være hunddelen av hengslene, så skjærer jeg på skrå ned, sånn at jeg får vekt den delen i midten her. Vekt, ja. Da var den vekk. Og så var den andre. Så burde den være løs, sier vi ikke. Den er litt skjevt ut. Sånn, og den. Så er det lille nedi her. Og da må det hogges ut. Skal vi se, hvis jeg tar den der. Da har jeg et underlag der. Sånn. Da må jeg hogge. Se om vi kan finne et hoggjern da. Her har vi et bra hoggjern. Og så prøver jeg med gummiklubbe, tenkte jeg. Så kan jeg finpusse i det sporet etterpå. Men først så skal jeg ha en vikedam. Bare skal vi se. Da har vi den. Den kommer der. Og så har vi den som på
kommer der. De skal cirka 5 cm inn. Og det blir da der. Og der. Sånn. Jeg tegner her igjen. Sånn. Så er det å skjære ut. Da var den. Nå er den der. Nå er den helt inne. Men jeg må runde av på den handen, sånn at den går helt over. Så da nå skriver jeg O for opp og O for opp. Så må jeg runde av her, og da må det jo bli, skal vi se, lokket er kanskje litt stort, hvis jeg tar den, sånn, så skjærer jeg vekk det. Thank you.
Så nå må jeg runde av den. Og da kan jeg jo like godt gjøre det med den samme. Cirka. Det blir snedig. Jeg kan rett og slett ta en platebete og skru på under her. Og så kan jeg legge bare kanter. Legge kanter rundt den skuffen, eller hva vi skal kalle det, hyller. Sånn. Det blir greit, vet du.